Leksjon 1. Handlevalg. Sentrum har alt jeg trenger for shopping. Det høres flott ut. Hvilke typer butikker liker du å besøke? Det finnes unike butikker, bokhandlere og til og med markeder med håndverksmat. Jeg elsker lokale butikker. De har ofte så interessante varer. Ja. Du kan finne unike gjenstander som du ikke kan få tak i på nettet. Det er sant. Men jeg kjøper vanligvis på nett for enkelhets skyld. Netthandel er absolutt praktisk, spesielt for travle hverdager. Ja. Men noen ganger savner jeg opplevelsen av å kikke i butikker. Jeg forstår. Det er noe spesielt med å fysisk se og berøre produkter. Nettopp. I tillegg kan du ofte finne hyggelige ansatte som kan hjelpe deg. Det er et fint aspekt ved å handle personlig. Det gjør opplevelsen mer behagelig. Føler du deg noen gang overveldet av valgmuligheter når du handler i sentrum? Noen ganger. Med så mange alternativer kan det være vanskelig å bestemme seg. Jeg er enig. Jeg lager ofte en liste før jeg handler for å holde fokus. Det høres ut som en smart strategi. Det bidrar til å unngå impulskjøp. Ja. Og det sparer tid, noe som alltid er en bonus. Så, synes du vi burde utforske flere lokale butikker sammen? Absolutt. Det blir gøy å oppdage nye steder og støtte lokale bedrifter. Flott. La oss planlegge en shoppingdag snart. Leksjon 2. Fordelene med solenergi. Jeg har hørt at solcellepaneler til og med kan generere overflødig strøm. Ja, det er sant. Det er en imponerende egenskap ved solteknologi. Hvordan fungerer det egentlig? Når solcellepaneler samler i mer sollys enn det trenger, kan det sende overflødig strøm tilbake til strømnettet. Så, på en måte, kan huseiere tjene penger på solcellepanelene sine? Nettopp. Det kalles nettomåling. Det lar deg få kreditt for den overskytende energien du produserer. Det høres ut som en smart investering. Er det mange hjem som bruker solcellepaneler? Ja. Flere og flere mennesker går over til fornybar energi. Jeg forstår hvorfor. Det reduserer strømregningene og er bra for miljøet. Absolutt. I tillegg reduserer det avhengigheten av fossilt brensel. Har du vurdert å installere solcellepaneler på huset ditt? Jeg har tenkt på det. De langsiktige besparelsene er ganske attraktive. Hva med den opprinnelige kostnaden? Er det dyrt å installere dem? Det kan være det, men det finnes ofte insentiver og skattefradrag tilgjengelig. Det gjør det mer tilgjengelig. Jeg burde undersøke alternativene i vårt område. Ja, det er verdt å sjekke ut. Mange selskaper tilbyr også finansieringsplaner. Jeg setter pris på innsikten din. Solenergi virker som en lysende løsning. Det er det virkelig. Å ta i bruk fornybar energi kan føre til en mer bærekraftig fremtid.
La oss oppfordre andre til å vurdere solenergi også. Leksjon 3. Ideer til sunne mellommåltider. Har du noen gang tenkt på hvor sunt snacks faktisk kan være? Absolutt. Jeg har funnet ut at nøtter er et utmerket valg. De er næringsrike og ganske mettende. Nøtter er fantastiske. Hvilken type foretrekker du? Jeg liker mandler aller best. De er fullpakket med vitaminer og mineraler. Jeg må være enig. Mandler er nydelige. Har du noen gang prøvd dem med yoghurt? Det har jeg. Det skaper en fantastisk kombinasjon av smaker og teksturer. Det høres deilig ut. Hva med fersk frukt? Fersk frukt er et flott tillegg. De gir en naturlig sødme til enhver snacks. Jeg kan tenke meg at det hadde vært en herlig blanding av yoghurt og bær. Ja, det er det. Yoghurtens syrlighet komplementerer bærenes sødme perfekt. Hva med å tilsette litt nøtter i blandingen? Og det ville løftet snacksen enda mer. Et sprøtt element er alltid godt. Jeg elsker hvor allsidige disse snacksene kan være. Ja, du kan mikse og matche for å lage noe nytt hver gang. Har du eksperimentert med forskjellige frukter og nøtter? Det har jeg. Jeg lagde en gang en parfeit med lagvis yoghurt, mango og valnøtter. Det høres nydelig ut. Det må jeg prøve snart. Det burde du. Det er både forfriskende og tilfredsstillende. Hva synes du er det beste tidspunktet for en sunn matbit? Når som helst, egentlig. Midt på ettermiddagen er perfekt for å holde energinivået oppe. Jeg kunne ikke vært mer enig. Sunne mellommåltider øker definitivt produktiviteten. Nettopp. Det er en vinn-vinn-situasjon for både helse og smak. Jeg kommer definitivt til å inkludere flere av disse snacksene i kostholdet mitt. Leksjon 4. Reservasjonsdilemmaet. Jeg har bestemt meg for å bo på Hotell La Charminte på min kommende tur. Det høres herlig ut. Når planlegger du å ankomme? Jeg ankommer neste fredag. Kan du bestille for meg? Selvfølgelig. Hvor mange netter skal du bli? Jeg har tenkt å bli i 3 netter. Jeg håper det ikke er et problem. Ikke i det hele tatt? Foretrekker du en bestemt type rom? Jeg ville satt pris på et rom med fin utsikt. Kanskje med utsikt over havet? Det er et glimrende valg. Jeg skal sørge for å be deg om det. Takk. Jeg ville vært veldig takknemlig hvis du kunne ordne dette. Hjertelig velkommen. Jeg skal ordne det med en gang. Hva om de ikke har tilgjengelighet? Jeg skal sjekke alternativer i nærheten, bare i tilfelle. Jeg setter pris på din flid. Det er betryggende å vite at jeg har din hjelp. Jeg liker å hjelpe deg. Det får meg til å føle meg viktig. Du er virkelig viktig. Jeg kunne ikke klart dette uten deg.
Du er så snill. Jeg skal holde deg oppdatert om reservasjonsstatusen. Vær så snill å gjøre det. Jeg gleder meg til denne turen. Det blir et eventyr. Har du noen andre planer mens du er der? Jeg håper å utforske lokale attraksjoner og nyte deilig mat. Det høres fantastisk ut. Du må prøve sjømaten der, den er kjent for å være eksepsjonell. Jeg skal ta rådet ditt til etterretning. Takk for forslagene dine. Leksjon 5, roarven. Har du noen gang tenkt på hvordan roing ble en fremtredende sport i Canada? Jeg har tenkt på det. Det virker ganske spennende, ikke sant? Ja, det hele startet med de engelske tradisjonene som ble brakt over av nybyggerne. Det gir mening. Roing må ha vært en måte å få kontakt med hjemlandet sitt på. Absolutt. De tidlige kanadierne omfavnet det, og gjorde det til en fast del av sportskulturen sin. Jeg kan forestille meg dem kappløpe på innsjøene, fulle av entusiasme og humør. Ja, og kameratskapet blant roere må ha vært noe spesielt. Og jeg kan se for meg at de heier på hverandre. Det må ha vært et skikkelig syn. Og tenk deg konkurransene. De må ha trukket store folkemengder. Spenningen rundt løpene må virkelig ha vært smittsom. Det er fascinerende hvordan en sport kan forene mennesker, selv på tvers av ulike kulturer. Nettopp. Roing ble en bro mellom tradisjoner og nye begynnelser. Og la oss ikke glemme innflytelsen fra roklubber som vokste opp overalt. Disse klubbene må ha spilt en betydelig rolle i å promotere sporten. Ja, de ga et fellesskap for entusiaster hvor de kunne samles og konkurrere. Jeg lurer på om noen av de opprinnelige klubbene fortsatt eksisterer i dag. Noen gjør det. De har en rik historie og fortsetter å fremme sporten. Så flott at slike tradisjoner lever over tid. Det er det virkelig. Roing er fortsatt et bevis på utholdenhet og samhold. Jeg er enig. Det er bemerkelsesverdig hvordan en enkel båt kan bære en slik arv. Det er virkelig en arv verdt å feire, både i Canada og utenfor. Leksjon 6, antikke teorier. Har du noen gang tenkt på hvor mange ideer som oppsto i antikkens Hellas? Absolutt. Deres bidrag til vitenskap og filosofi er bemerkelsesverdige. En teori endret spesielt måten vi forstår verden på. Refererer du til grunnstoffteorien? Nettopp. Det ble først popularisert av en gammel gresk vitenskapsmann. Den vitenskapsmannen var Empedokles, ikke sant? Ja, han foreslo at alt er laget av 4 elementer: jord, vann, luft og ild. Det er fascinerende hvordan disse ideene la grunnlaget for moderne vitenskap. Ja, det er sant. Teorien hans virker forenklet etter dagens standarder. Likevel var det revolusjonerende for sin tid. Tenk deg å diskutere slike konsepter uten moderne teknologi. Jeg kan bare forestille meg hvilke diskusjoner de må ha hatt. De var sannsynligvis ganske lidenskapelige.
Vitenskap var et mysterium den gangen. Absolutt. Hver oppdagelse må ha føltes monumental. Hva tror du inspirerte Empedokles til å utvikle teorien sin? Nysgjerrighet, tror jeg. Han forsøkte å forklare verden rundt seg. Nysgjerrighet er en kraftig motivator. Den driver innovasjon. Ja, det gjør det. Uten slike tenkere ville vi ikke vært der vi er i dag. Sant nok. Ideene deres banet vei for fremtidens forskere. Det er utrolig hvordan kunnskap bygger seg opp over tid. Hver generasjon lærer av fortiden. Og det er nettopp det som gjør vitenskapen så spennende. Jeg lurer på hvilke moderne teorier som vil bli sett på som eldgamle i fremtiden. Det er en spennende tanke. Kunnskapssyklusen fortsetter. Ja, sannelig. Vi står på skuldrene til kjemper. Leksjon 7, musikkens magi. Jeg må si at gitaren høres skikkelig kul ut. Det gjør det virkelig. Musikken skaper en så fantastisk stemning. Jeg synes det er utrolig hvor allsidig gitaren kan være. Absolutt. Den kan spille alt fra klassisk til rockemusikk. Har du noen gang prøvd å spille gitar selv? Jeg har prøvd det, men ferdighetene mine er fortsatt ganske grunnleggende. Det er en god start. Alle begynner et sted. Du har rett. Jeg beundrer de som kan spille vakkert. Det krever øvelse, men det er utrolig givende. Jeg kan tenke meg det. Hva slags musikk liker du å spille? Jeg liker å spille folkemusikk. Det har et fint element av historiefortelling. Det høres fascinerende ut. Jeg skulle gjerne hørt deg spille en gang. Jeg spiller gjerne for deg. Det hadde vært en morsom opplevelse. Jeg kan bare tenke meg det. Skriver du dine egne sanger også? Jeg skriver av og til tekster. Det er imidlertid mer utfordrende å komponere melodier. Det er forståelig. Å skrive musikk er en kunstform i seg selv. Det er det absolutt. Har du en favorittsang med gitar på? Jeg elsker Blackbird av The Beatles. Gitarspillet er rett og slett fortryllende. Det er en klassiker. Melodien sitter igjen lenge etter at den er slutt. Musikk har virkelig en magisk måte å knytte mennesker sammen på. Jeg er enig. Det kan vekke så sterke følelser hos alle. Det er en av grunnene til at jeg elsker musikk så mye. Musikk beriker virkelig livene våre på så mange måter. Leksjon 8. Verdien av vennskap. Har du noen gang innsett hvor viktig det er å støtte hverandre? Det betyr absolutt mye. Vennskap handler om å være der for hverandre. Nettopp. Jeg føler at råd er en av de største gavene vi kan gi. Jeg er enig. Et godt råd kan forandre alt.
Det er betryggende å vite at vi kan stole på venner i vanskelige tider. Ja, det gjør utfordringer mindre skremmende, ikke sant? Ja, det er utrolig betryggende å vite at noen støtter deg. Og noen ganger er alt vi trenger et lyttende øre. Absolutt. Noen ganger trenger vi bare å lufte frustrasjonene våre. Jeg forstår det fullt ut. Det føles godt å dele tankene våre. Og det hjelper å få perspektiv fra noen andre. Det er sant. Venner kan gi oss innsikter vi kanskje ikke ser selv. Har du noen gang fått råd som virkelig forandret livet ditt? Det har jeg. En venn sa en gang at jeg skulle omfavne lidenskapene mine fullt ut. Det er et fantastisk råd. Å følge lidenskaper kan føre til lykke. Ja, og jeg har siden fulgt interessene mine uten å nøle. Det er utrolig hvordan noen få hyggelige ord kan motivere oss. Ja, det er kraften i vennskap og støtte. Jeg verdsetter vennskapet vårt. Det er uvurderlig. Jeg føler det samme. Det er fint å vite at vi er i dette sammen. Her er det mange flere øyeblikk med støtte og latter. Leksjon 9. Velge det perfekte oppholdet. Jeg har hørt at det finnes flere koselige bed and breakfasts å velge mellom. Ja, og de byr ofte på en sjarmerende atmosfære. Det er sant. Et bed and breakfast kan føles som et hjem borte fra hjemmet. Nettopp. De personlige detaljene utgjør hele forskjellen. Har du noen gang bodd på et bed and breakfast? Det har jeg. Frokosttilbudet var herlig. Hva serverte de? De hadde hjemmelagde bakverk og frisk frukt. Det var et festmåltid. Det høres himmelsk ut. Butikkhoteller kan også være ganske sjarmerende. Ja, det er sant. De har ofte unike design og temaer. Jeg liker den særpregen som butikkhoteller tilbyr. De har absolutt et særegent preg. Foretrekker du den ene fremfor den andre? Jeg tror det kommer an på humøret. Noen ganger lengter jeg etter intimiteten på et bed and breakfast. Jeg forstår. Andre ganger er luksusen til et butikkhotell tiltalende. Absolutt. Begge alternativene har sin egen sjarm. Har du funnet noen spesifikke steder du vurderer? Det er et koselig bed and breakfast med vakre hager. Det høres fantastisk ut. En hageutsikt hadde vært så avslappende. Ja, det hadde vært perfekt å nippe til en kaffe om morgenen. Og hva med butikkhotellet? Det er en med takterrasse som tilbyr fantastisk utsikt over byen. Det er et fantastisk alternativ. Solnedgangen derfra må være fantastisk. Jeg kan bare forestille meg det. Det ville vært et perfekt bakteppe for en romantisk kveld. Uansett hva du velger, er jeg sikker på at det vil bli en minneverdig opplevelse. Jeg er enig. Begge stedene høres ut som de ville gitt et herlig opphold. Leksjon 10. Forstå korrupsjon.
Har du lagt merke til hvordan korrupsjon ser ut til å være et vedvarende problem i mange samfunn? Ja, det gir dessverre mening. Folk krever ofte mer enn de er villige til å jobbe for. Nettopp. Det skaper en sirkel som er vanskelig å bryte. Mange føler seg berettiget til snarveier, ikke sant? Det gjør de. Det er frustrerende å se hvordan dette påvirker tilliten til institusjoner. Tillit er avgjørende for et sunt samfunn. Uten den lider alt. Jeg lurer på hvorfor noen velger korrupsjon fremfor integritet. Noen ganger handler det om å overleve. Folk kan føle seg desperate. Det er et gildig poeng. Økonomisk press kan føre til dårlige valg. Ja, og jeg tror utdanning spiller en viktig rolle i dette. Enig. Å lære folk om etikk kan skape et mer ærlig samfunn. Det er viktig å fremme verdier fra ung alder. Hvordan kan vi oppmuntre folk til å avvise korrupsjon? Åpne diskusjoner om konsekvensene av korrupsjon kan hjelpe. Åpenhet i offentlig sektor er også viktig. Folk må se ansvarlighet. Absolutt. Når ledere opptrer med integritet, inspirerer det andre. Det er en utfordrende kamp, men forandring er mulig. Ja, og hver minste innsats teller. Sammen kan vi kjempe for en bedre fremtid. Ja, det begynner med bevissthet og handling. En herlig verden der ærlighet seirer over korrupsjon. Leksjon 11. Idrett og ferdigheter. Har du noen gang lagt merke til hvor mange aktiviteter vi kan kose oss med i denne parken? Ja, det er fantastisk. Noen ganger ser jeg folk spille baseball der borte. Jeg liker også å spille baseball. Det er kjempegøy. Det høres spennende ut. Jeg er mer kjent med tennis, for å være ærlig. Seriøst? Jeg visste ikke at du spilte tennis. Ja, jeg er en veldig god tennisspiller, om jeg får si det sånn. Det er imponerende. Hva liker du best med spillet? Jeg elsker strategien som er involvert. Det er som en mental sjakkmatch. Det ser jeg. Hvert trekk krever nøye overveielse. Nettopp. Og det er også en flott treningsøkt. Jeg kan tenke meg det. Hvor ofte øver du? Jeg prøver å spille minst 2 ganger i uken. Det holder meg skarp. Den dedikasjonen er beundringsverdig. Har du noen gang deltatt i turneringer? Jeg har deltatt i noen lokale turneringer. De var spennende. Jeg vedder på at de var det. Konkurranse gir et ekstra lag med spenning. Det gjør det absolutt. Adrenalinkicket er vanskelig å slå. Foretrekker du å spille single eller dobbeltkamper? Jeg liker begge deler, men single gir mulighet for mer personlig strategi. Det gir mening. Det må føles givende å vinne en singlekamp. Det gjør det absolutt.
Å vinne er alltid en god følelse. Kanskje vi burde spille en kamp en gang. Det hadde jeg elsket. Bare vær forberedt på en utfordring. Jeg gleder meg. Det høres veldig gøy ut. Leksjon 12. Viktigheten av planlegging. Jeg tror en timeplan er viktig for å holde orden. Du har helt rett. Uten en timeplan er det lett å miste tidsforståelsen. Nettopp. Jeg føler meg ofte overveldet uten en klar plan. Det kan bli kaotisk. En god timeplan hjelper til med å prioritere oppgaver. Har du noen gang prøvd å bruke en planlegger? Det har jeg. Det utgjør en så stor forskjell i hvordan jeg håndterer de daglige aktivitetene mine. Jeg er enig. Jeg synes det er tilfredsstillende å krysse av for fullførte oppgaver. Det er noe givende med å se fremgang visuelt. Hva pleier du å inkludere i timeplanen din? Jeg inkluderer tidsfrister, møter og til og med pauser for avslapning. Det er en god idé. Pauser er avgjørende for å opprettholde fokus. Det er de virkelig. En rask spasertur kan gi deg ny energi. Jeg glemmer ofte å planlegge pauser. Det fører til utbrenthet. Det er lett å gjøre. Vi må huske å ta vare på oss selv. Synes du digitale verktøy er bedre enn papirplanleggere? Begge har sine fordeler. Digitale verktøy er praktiske, men jeg elsker å skrive ned ting. Jeg forstår det. Det er en viss sjarm med penn og papir. Ja. Det føles mer personlig og engasjerende. Hvordan holder du deg motivert til å følge timeplanen din? Jeg minner meg selv på målene mine. Det holder meg fokusert og motivert. Det er en smart strategi. Å visualisere suksess kan være kraftig. Ja, det er sant. En tydelig timeplan kan snu kaos til harmoni. Her er vi for bedre planlegging og nå målene våre sammen. Leksjon 13. Motenødvendigheter. Jeg tror en denimjakke ville være et flott tillegg til enhver garderobe. Jeg er enig. Denim er så allsidig og tidløst. Den kan pyntes opp eller ned, avhengig av anledningen. Nettopp. Og den passer godt til nesten alt. Har du vurdert en skinnjakke også? En skinnjakke er et utmerket valg. Det gir et edgy preg. Sant nok. Det kan umiddelbart løfte et enkelt antrekk. Jeg elsker hvordan begge jakkene kan skape forskjellige vibber. Definitivt. Har du tenkt på tilbehør som komplementerer dem? Ja. Statement-halskjeder kan gi et personlig preg. Det er en fantastisk idé. Et dristig halskjede kan forvandle et utseende. Jeg hadde en gang på meg et tykt halskjede med en ensfarget skjorte, og det var en hit. Tilbehør kan virkelig gjøre eller ødelegge et antrekk. Jeg er helt enig. De gir rom for personlig uttrykk.
Hvilken type statementhalskjede foretrekker du? Jeg elsker fargerike. De gir liv til ethvert antrekk. Det er et godt valg. Farge kan virkelig friske opp et antrekk. Hva med deg? Har du et favorittilbehør? Jeg liker å bruke klokker. De er både funksjonelle og stilige. Klokker er tidløse. De kan være en skikkelig samtalestarter. Nettopp. Mote handler om å uttrykke seg selv. Og det å blande og matche plagg kan føre til unike stiler. Det er fascinerende hvordan mote utvikler seg, men likevel forblir personlig. Ja. Alle gir trendene sin egen stil. Her er det å finne de perfekte denim- og skinnjakkene. Leksjon 14. Planlegging for fremtiden. Det virker som om dette samme året har medført mange forandringer for alle, ikke sant? Ja, virkelig. Jeg har tenkt på hva jeg skal gjøre videre, og hva jeg ønsker å oppnå. Det høres spennende ut. Hva har du vurdert? Jeg vurderer å videreutdanne meg. Kanskje ta en mastergrad. Det er en utmerket idé. Utdanning kan åpne mange dører. Jeg tror det. Jeg ønsker å forbedre ferdighetene og kunnskapen min. Hvilket felt er du interessert i å studere? Jeg vurderer miljøvitenskap. Det er et presserende tema i dag. Det er et edelt valg. Verden trenger flere miljøforkjempere. Takk. Jeg brenner for å gjøre en forskjell. Har du sett på spesifikke programmer ennå? Jeg har undersøkt noen universiteter. Noen har et utmerket rykte. Det er en god start. Har du tenkt på hvordan du skal balansere studier og jobb? Jeg planlegger å jobbe deltid mens jeg studerer. Det blir en utfordring, men jeg er klar. Din besluttsomhet er inspirerende. Jeg beundrer ditt engasjement. Takk. Hva med deg? Har du tenkt på hva du skal gjøre videre? Jeg har vurdert å starte min egen bedrift. Det høres spennende ut. Hvilken type virksomhet ser du for deg? Jeg er interessert i å åpne en kafé som fokuserer på lokale råvarer. Det er en fantastisk idé. Det er viktig å støtte lokale bønder. Jeg tror det. Jeg ønsker å skape et fellesskapsrom for alle. Jeg kan allerede se for meg atmosfæren. Det høres fantastisk ut. Jeg håper å gjøre det til virkelighet snart. Med din lidenskap er jeg sikker på at du vil lykkes. Takk. Vi har begge spennende reiser foran oss. Leksjon 15. Korrupsjonens innvirkning. Korrupsjon kan ha ødeleggende konsekvenser for samfunnet, synes du ikke? Absolutt. Hvis for eksempel selskaper må betale bestikkelser for å kunne drive forretninger, er ikke spillereglene like. Nettopp. Det skaper en urettferdig fordel for de som er villige til å delta i uærlig praksis.
Det er frustrerende. Ærlige bedrifter sliter med å konkurrere. Ja, og det svekker tilliten til hele systemet. Tillit er avgjørende for en sunn økonomi. Uten den lider alt. Har du lagt merke til hvordan korrupsjon kan kvele innovasjon? Det har jeg. Når ressurser omdirigeres til bestikkelser, brukes de ikke til utvikling. Nettopp. Det hindrer fremgang og vekst i ulike sektorer. Og det kan også føre til høyere priser for forbrukerne. Absolutt. Når selskaper kutter snarveier for å spare penger, betaler vi alle prisen. Det er en ond sirkel som er vanskelig å bryte. Hva tror du kan gjøres for å bekjempe dette problemet? Jeg mener åpenhet er nøkkelen. Bedrifter bør holdes ansvarlige. Det er et godt poeng. Tydelige regler kan motvirke korrupsjon. Utdanning spiller også en viktig rolle. Folk må forstå konsekvensene av korrupsjon. Jeg er helt enig. Det er viktig å fremme etisk oppførsel i næringslivet. Det er en kollektiv innsats. Alle har en rolle å spille. En herlig fremtid der integritet seirer over korrupsjon. Leksjon 16. Forbedring av effektiviteten. Jeg synes vi bør se om det er mulig å oppnå noen effektiviseringer i dette prosjektet. Det høres rimelig ut. Å effektivisere prosessene våre kan spare oss tid. Nettopp. Hvilke områder mener du trenger forbedring? Jeg tror kommunikasjonen mellom teamene kunne vært mer effektiv. Det er et godt poeng. Tydelig kommunikasjon forhindrer misforståelser. Kanskje vi kunne ha regelmessige møter for å holde alle på rett spor. Jeg liker den ideen. Regelmessige oppdateringer kan forbedre samarbeidet. I tillegg kan vi bruke prosjektstyringsverktøy for å spore fremdriften vår. Ja. Disse verktøyene kan hjelpe oss med å overvåke oppgaver og tidsfrister effektivt. Kan vi også oppfordre teammedlemmene til å dele sine ideer til forbedringer? Absolutt. Å engasjere alle fremmer en følelse av eierskap. Det gir oss også mulighet til å samle ulike perspektiver på prosjektet. Jeg er enig. Ulike synspunkter kan føre til innovative løsninger. Hva med arbeidsmengden? Bør vi vurdere omfordele oppgaver? Det høres klokt ut. Å sørge for balanse kan øke produktiviteten. Og det forebygger utbrenthet, noe som er avgjørende for langsiktig suksess. Nettopp. Lykkelige teammedlemmer er mer effektive. La oss også tenke på tidsfrister. Er de realistiske? Godt poeng. Vi bør sette oss oppnåelige mål for å opprettholde moralen. Kanskje vi kan etablere en tilbakemeldingssløyfe for å vurdere effektiviteten vår regelmessig. Det er en utmerket strategi. Kontinuerlig forbedring er nøkkelen. Her er veien til et mer effektivt og produktivt prosjekt. Ja, sammen kan vi oppnå flotte resultater.